Vi er hos tidligere forsvarssjef Fredrik Bull Hansen. I egenskap av FN-offiser under Suez-krisen i 50-årene, og som sjef for den multinasjonale styrken i Sinai 1981-1984, har han bred erfaring fra Midtøsten. Hvis Tyrkia blir dratt inn i konflikten, hvordan vil dette virke inn på NATO og Norge? Ja, hvis Tyrkia blir dratt inn i konflikten, altså angrepet på en eller annen måte, og det kunne kanskje være en strategi i det også fra Saddam Hussein, hvis han først bestemmer seg for å gå ned med bravur, altså, og det ser ut som han har tenkt å gjøre det, og bli en slags, gå inn i historien som den arabiske leder som talte Vesten midt imot, uansett hva det måtte koste. Det gir jo en martyrglorie, og martyrglorien henger høyt i muslimsk tankeverden, som den gjør for så vidt i kristentankeverden. Hvis da Tyrkia skulle bli angrepet på en eller annen måte, og Tyrkia må svare, så har jo da i grunnen NATO forpliktet seg. Forpliktelsen er annerledes enn i forbindelse med de Forente nasjoner. Forpliktelsen overfor de Forente nasjoner er jo i grunnen nok så total, nemlig at vi vil gjøre det vi blir bedt om å gjøre i henhold til FN-pakten. I NATO er det jo slik at de forskjellige vil vurdere hvorledes de best kan bidra til å løse konflikten. Hvordan bedømmer du nå Norges bidrag til FN-innsatsen? Ja, min bedømmelse er at vi innledningsvis var meget lunkne. Mitt inntrykk var at hver gang dette temaet kom opp, når det virkelig gjaldt å handle meget raskt til å begynne med, så var svarene stort sett at dette er noe vi skal se på i neste uke. Og det er ikke noen neste uker hele tiden i en sånn situasjon. Man kan da spørre, hva kunne vi gjort som vi altså ikke gjorde? Ja, vi kunne for eksempel øyeblikkelig tilbudt assistanse med å evakuere de hundretusener av ulykkelige flyktninger som befant seg i Jordan. Vi kunne gjort det med skip, og vi kunne gjort det med fly. Men da må man altså gjøre det med regjeringens kraft og økonomisk garantert av regjeringen, og ikke bare som kontrakter mellom et norsk shippingfirma eller lignende og amerikanerne. Det gjorde vi ikke. Det ville vært en handling som også ville vært politisk enkel i den forstand at den kunne ikke belaste noen som helst fra noen som helst vinkel. Så etter hvert da, så begynte det jo å skje noe mer, og de aller siste initiativene, der synes jeg at vi er mer inne på banen, for eksempel det nordiske initiativ, om at Norden kan bidra til en FN-styrke som kan virke i en ettertid der nede, enten det nå ble krig eller ikke krig. Den tro at en sånn styrke kan sikre at Irak ikke deretter gjør dumme ting, eller andre gjør dumme ting, den kan jeg ikke støtte. Det tror jeg ikke en sånn styrke kan gjøre. Men de kan jo i alle fall observere og rapportere hva som skjer. Jeg antar nå at du ikke mener at Norge for fremtiden kan være seg selv nok? Nei, det mener jeg ikke. Historisk har vi aldri kunnet være det. Og i nåtid så finnes det altså utfordringer på denne kloden som krever at vi går over landegrenser. Og i tillegg har jo vi den situasjonen her i landet at vi er totalt avhengig av fri åpning utad, ikke minst på de store hav, hvor vi da seiler verdens tredje til fjerde største handelsflåte.